I fjor la han ut på en eventyrlig reise. En reise de fleste bare kan drømme om. En reise gjennom Nordkalottens villmark. Med seg på turen hadde han 11 mennesker med hver sin funksjonshemming. Noen hadde amputert vitale kroppsdeler. Noen hadde et nedsatt sanseapparat. Felles for dem alle var at de jaget et mål. Målet om å overvinne sine fysiske utfordringer. Et år senere han tilbake. Denne gangen med ny destinasjon og nye fysiske utfordringer. Ja, altså, det her kommer jo tøft. Det de klar over. Men jeg tror allikevel vi skal komme oss fint gjennom dette. 11 mennesker klare for utfordringen. Tvers over Grønland. Jeg har min søksyke. Det kan bli på enkelte problemer. Eksempelvis, jeg tenker, Lars glemmer å gi meg en insulinsprøyte. Folk med alvorlige handicap. Ja, vi begge født med nedsatt syn. Julian for eksempel må bruke ganske kraftige lesebriller når han leser morgenavisen. Og jeg nødt til å ha med 4 pakker i engangsinsulin. Alle har de vært gjennom mye. Jeg ble mobbet fordi jeg lesbet på barneskolen. Ja, velkommen. På Grønland det både fjønn, måker og innfødte. Jeg forventer at alle gir 100%. Det derfor dere her. Jeg har jo et handicap med at jeg lesber, og jeg bare lurer på om vi kommer til å få kommunikasjonsproblemer på Grønland. Hvis jeg for eksempel sier at jeg ser Sønder, eller Isbjørn, Sønder, hva jeg sier da. Nei, fy faen, altså. Dere klare? Ja! Nå vil de motbevise mobberne. Nå skal jeg vise mine gamle klassekamerater på Smestad barneskole at jeg kan nå akkurat like langt som alle andre, selv om jeg har astma. De støter på problemer. Lars! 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 Her har vi møtt på en vegg. Det i sånne situasjoner vi må samarbeide. Ja. Nå får du den måten. Han der. Løftet er falsk. Som fører til sammenbrudd. Oi, om de øynene, om de linsene mine! Det ikke dette handicapet engang! Hva faen, Jana? Skjerp deg! Du trenger bare briller! Ikke bare linsen! Jeg har vondt overalt. Jeg støl. Jeg støl i leggene. Jeg støl i håndleddet. Jeg har jævlig langt blodsukker. Og det eneste du gjør å klage din jævla hore! De opplever oppturer. Ja! Voksesmerte skal ikke få stoppe meg! Og nedturer. Jeg er utrolig støl, Lars! Faen! Og hvis du synes at noen av funksjonshemmingene sist var tøffe. Jeg en selvfølgelig titel svarte håret da, men mitt her på ryggen, vil du se? Så tro om igjen. Mitt handicap at jeg har skøyteski i stedet for klassisk ski. Og det tøffere enn du tror. Lars Monsen tilbake med 11 tappre mennesker. Vil de komme seg helskinnet over Grønland, eller vil de gi opp? Det så kaldt. Og jeg lider av konstant vising i tennene. Og det så kaldt her. Gå ikke glipp av Ingen grenser 2. Det nå det virkelig gjelder. Lars, Lars, nå svir klamydia skikkelig. På NRK, våren 2011.